var det blitt 3,5 år gammel. Jeg tenker at du har vært riktig flink i trafikken siden vi to snakket sammen sist. Kan du huske den sangen jeg lærte deg den gangen? Jeg tror at vi to skal synge den sammen en gang til. Jeg er så stor nå at jeg vil høre på mor når hun sier husk nå på. I kjørebanen skal bilen kjøre, og pent på fortauet skal vi gå. Ja, bilene skal kjøre i kjørebanen, og vi skal gå på fortauet eller på veikanten. Men vi sang også noe om hvor vi skal leke. Husker du det? Jeg er så stor nå at jeg vil høre på mor når hun sier lek et sted hvor ingen biler har lov å kjøre, for der kan jeg leke helt i fred. Og jeg er sikker på at du bare leker der mor og far gir deg lov. I dag skal du og jeg lære enda mer. Av og til må du og mor gå over til den andre siden av veien eller gata. Kanskje far står der? Og da vet du at vi må gå over kjørebanen der hvor bilene kjører. Tror du det er farlig? Jo, det kan være farlig hvis vi ikke går slik som mor og far sier. For de sier at vi først skal stoppe på fortauskanten. Så skal vi se til den ene siden, og så skal vi se til den andre siden. Hva tror du vi ser etter? Jo, vi ser om det er noen biler i kjørebanen. Og hvis vi ser noen biler i kjørebanen, ja, da må vi vente til bilene er kjørt forbi. Og når vi ikke ser noen biler i kjørebanen, kan vi gå rett over til far. Og det skal du og jeg lære oss i dag i denne sangen. I kjørebanen skal bilen kjøre, men jeg vet godt hva vi to skal gjøre. Om vi til far over der vil gå, da stopper vi her og gjør som så. Da stopper vi her og gjør som så. Vi titter den vei, vi titter den vei. Er bilen borte, da leier mor meg. Når vi går riktig, da sier far: Om nei, så flinke som dere var. Om nei, så flinke som dere var. Og hvis vi stopper opp, slik far sier vi skal, og ser til alle sidene, og ikke går over kjørebanen før bilene har kjørt sin vei, ja, da er jeg enig med far. Jeg synes at du og mor var riktig flinke i trafikken. Stoppe, se, og så gå over kjørebanen. Husk det, vennen min. Morna.